Ja, perfekt. Skal du sketsje? Ja, det skummelt her. Jeg har alltid hatt lyst til å bli statsminister, jeg vet. Har du det? Ja. Det er drømmen? Det er drømmen. Ja. Hvor ligger du løypa nå, på en måte? Jeg har ikke bestemt partiet enda. Nei. Det kan være lurt å bestemme seg for snart, da. Ok, hallo og velkommen til en ny episode, Snorre. Vi skal ha en ny gjest i dag også, og det er en kar som meldte seg inn i Unge Høyre i etterkant av stortingsvalget i 2001. Han var leder i Bærums Unge Høyre og ungdomssekretær 2003-2004, 2005-2006, samt valgkampsekretær og sekretær for Fylkeshøyre 2004. Fy faen, det her ble kjedelig. Men det er fordi at jeg er politiker. Ta godt imot Henrik Asheim! Hei. Slår jeg ned, holdt jeg på å si. Før jeg gjør det. Ja. Har du prøvd å bli slått ned før? Nei. Ikke noe, er det noen politikere som har blitt utsatt for sånn vold? Kristin Halvorsen fikk en bløtkake i huet. Og så kastet bløtkake på henne. Bra det ikke var hardkake. Det er godt poeng. Ja. Du er nestleder. Og det betyr at hvis Erna henger seg, eller altså, hva dør kanskje, ja. Så er det deg. Ja, det er meg. Da kan du bli president. Ja, eller statsminister. Statsminister, det stemmer. Statsminister. Forskjellen på det, ja. President og statsminister. Nei, vi har ikke president i Norge, da. Stortingspresident, har vi ikke det? Ja, det har vi. Ja, det kan, det fail. Er... Jeg kan mer om politikken her. Ja, fy fader. Ja. Mm. Er du mannsjovinist? Nei. Bros before hoes? Ja, det er fint. Jeg er homo, så det løser seg selv. Ja, sant. Hater du kjærlighet? Ja, det er ikke det at jeg forelsker meg menn. Jeg bare hater kvinner. Ja. Tar du med deg jobben hjemme noen ganger, da? Ja. Det gjør jo de fleste, da. Ja. Jeg gjorde det, men jeg jobbet på matbutikk, så jeg tok med masse mat igjen. Det var ikke populært. Noen kaller det. Jeg kaller det å ta med meg jobben igjen. Jo, det har jeg lest på navnet ditt på Wikipedia. Så står det en H bak. Ja. Er det fordi det er homo? Ja, det er homo. Ja. Ok, yes. Det vil du se, så du vil også se hvem som er homo egentlig. Det var veldig mange, i hvert fall i Høyre da. Ja, på TV. Erna også er jo homofil. Du ser det står H, vet du. Ja. Snakker ikke så mye om det. Erna er homo, ja. Sindre har ikke fått... Pleier man å si at damer er homo? Nei, de er lesbiske, kanskje. Ja. Ja, det er sant. Men de er jo homo også, på en måte. Ja. Men de gjør kanskje ikke like mye sånn i homo-begrepets forstand homo-ting, da. Jeg vet ikke. Ja, de gjør lesbiske ting, da. Lesber, de gjør jo veldig mannlige ting, sånn hogge ved og sånn. Mm. Ja, det er det som er. Ja. Så vi som er homofile, vi pynter og dekker på bord og sånn, og så hugger de ved og ja. Gjør sånne lesbiske ting. Licking pussies. Licking the pussy. Det også. Sucking on clits. Gauteshow. Veldig glad i fjell, jeg da. Har gått Mount Everest. Oppe på rollerblades. Har du det? Det er tur. Hvorfor bruker du ikke det mer egentlig i karrieren din? Det er jo veldig sånn, skrytete da, veldig skrytete å skulle brife med det. Ja, jeg er ikke noe sånn skryter. Det er lov å skryte av det da. Det, og så har jeg en bestemor som døde i Auschwitz. Det er ikke noe skryt av. Hun skulle ta backflippet på trampoline. Og så knakke nakken. Trampolinen var bare i Auschwitz? Jeg tror de tok mer noe sånt. De var glad i trampoline. Nei. Jeg skulle google deg litt i går, sitte og se på deg på YouTube og sånn, og tenkte, satt på bussen, men da var jeg litt sånn redd for at folk skal tro jeg er sånn terrorist. Ja. Du sitter der og ser på nestlederne Høyre og skratter og koser meg. Ja. Jeg har ikke skjønt, men det, jeg har hørt at det er, å være til Høyre i politikken er ikke særlig bra, hørte jeg. Jeg leste litt sånn Utøya-greier og sånn, han var langt høyre ja, i politikken. Ja, men det er jo noe litt annet da. Det er det? Ja. Så dere er ikke pro? Pro Utøya, kanskje ikke noe spennende, men altså, dere er ikke sånn. Nei, vi var ikke... For det var jo motpartiet deres. Nei. Arbeiderpartiet? Ja, altså motpartiet sånn sett, ja. Ja? Ja. Så det var ikke dritt, det var ikke helt jævlig, på en måte? Nei, men jeg tror man kan se... Altså, ja, det er en viss forskjell på å stemme borgerlig valg og det som Anders Behring Breivik står for å si det sånn. Jeg prøvde jo å bli litt sånn politisk engasjert forrige valg. Ja. Tok valgomat. Ja. Fikk jeg si han? Du fikk si han? Det var rart. Ja. Stopp islamiseringen av Norge. Mm.
Ja, det det står for, ja. Ja, det det står for. Åja, herregud. Det veldig det rasistisk organisasjon. Åja, jeg veldig, hva skal jeg si, jeg veldig åpen. Jeg ja. Synes, hvis, jeg glad I alle. Ja, det litt rart. Men jeg synes det skal holde seg der det ja. På en måte. Ikke? Ja, hvordan stiller du deg I forhold til, du veldig glad I film, homofile blir fremstilt I film, da? Jeg føler at det har gått fremover, men det fortsatt ofte sånn at han åja, han veldig sånn... Skjønner du? Ja, hvilken film tenker du på da? Altid en sånn homofil kompis I sånn chick flicks og sånn da. Ja, ja. Men, ja, men det ikke sånn homofil det eller? Det finns jo de som det også. Ja, men, jeg kjenner bare sånn da. Gjør du? Ja, ja. De alle jeg har møtt helt... Helt Michael Jackson der. Ja, ja, ja. Michael Jackson var ikke homofil. Nei, ja. Nei, han var pedofil. Eller det, ja. Ja. Noen mener jeg. Nest verste, si. Gauteshow. Hvem din favorittpolitiker, da? I hele Norge, liksom? Ja. Gerhardsen. Einar Gerhardsen var jo I sin tid... Hvem han som ligner på den svenske brandmannen? Han som gamlingen, som var på høyresiden for seg det der. Kåre Willoch. Jeg søkte, ja, Kåre Willoch, for han Willoch, ligner ja. På han Lasse Gustafsson. Han. Nei, det... Ja, det synes jeg. Kåre. Hva det mest homo du gjør, da? Det mest homo jeg gjør? Ja, sånn... Ja. Det jo å ha sex med kjæresten min. Det jo kanskje sånn, egentlig kanskje det mest homo jeg gjør, sånn. Jo, har du gått I Pride? Ja. Jeg synes det ser rart ut, men har du tenkt på hvor fett Pride kunne vært uten alle de omsene? Nei, da tror jeg det hadde vært kjedelig, ass. Ok, da det tid for en ny gjest. Du må løpe. Du skal få lov til å dra. Du kan komme deg tilbake dit. Tusen takk for at du var her. Tusen takk for meg. Veldig, veldig hyggelig. Ta godt imot ny gjest, Jonas Lihaug. Fyrtraktør. Sett deg med. Oi, det vel noen dyp sofa. Ja. Kan vi ta noen kjappe spørsmål ja. Til deg, bare for å bli kjent med deg som person? Har du noen ambisjoner om å bli stortingsmann? Jeg kunne tenke meg å være stortingsrepresentant på like linje med at jeg kunne tenke meg å være prest. Du kan ligge med unge gutter og klå på folk, spesielt. Uten at du får høre det så mye på begge greier, si. Det drømmen min. Roast. Jonas Lihaug, I sted så var Henrik Hasheim her, ja. Og dere skulle egentlig roaste hverandre. Ja, fordi jeg forsov meg, og det beklager jeg. Det vil jeg bare ha sagt på kamera, jeg beklager. Det går bra. Det ikke så viktig, det showet her, vet du. Det det, jeg synes det så viktig også. Det derfor jeg blir så flau. Skal du begynne å roaste, Anna? Ja, bare så det jeg har sagt. Det her innsendere som har skrevet. Ja. Du vet, når man skal legge inn et bilde I en PowerPoint, og så må man beskjære kantene på sidene for at bildet skal passe. Ja. Men man ender opp med å bare gjøre bildet sånn tynnere og lengre. Du, det har skjedd med deg. Ja, jeg ser det. Makan til hestetrynet. Ja, Og den barten der stinker I mindre år I frykt, da. Ja, det... Det var enda godt du sluttet I fjerde etasje, bare synd at du brukte døra da du skulle gå og ikke hoppe ut av vinduet fra fjerde etasje. Gauteshow. Jeg hørte en vits en gang om at sånn Breivik spilte jo mye Counter-Strike og sånne ting. At det sånn, synd han ikke spilte Tetris. Han skulle bare gått og flyttet masse brikker rundt omkring. Ja, ja. Og... Mm. Har du noen favoritt seriemorder? Det noe inne I True Crime? Ja, hva heter han? Han mørke som har drept noen, men kanskje ikke drept noen som... Han ene mørke som har drept noen? Ja. Hva sa du? Nei, jeg vet ikke. Jeg er for dårlig på seriemordere. Birgitte, tenks det noe hjelp I Tom Hagen, eller Per ordrer alt selv? Oi, helvete! Det var, vet du hva? Det er slutten på visa I dag. Ja. Kommenter hvilke gjester du vil at du skal være med neste gang. Takk til alle for rulleteksten.